har vi stått på gulvet og pakka alle mann. For vi har hjulpet nissen og gjort så godt vi kan. Og nissen han snille, han vet hvor alle bor. Han kommer fra Vestfondet, gave som han gjorde i fjor. Kommer han med gaver med fine sløyfebånd. Nå vet du at hos oss er med hans høyre hånd. Og skulle du nå trenge litt mer på ditt kontor, adressen til Vestfondet er like som han var i fjor. Ansatte fortjener presanger av og til. Det får de til å smile, det får de til å le. At gavene de hjelper er noe som vi tror. De blir nok sikkert like glade som de ble i fjor. Til slutt så vil vi takke for året som er gått, og ønske dere god jul med snø og askepott. Vi takker fint for oss med de aller siste ord. Adressen til Vestfondet er like som han var i fjor. Du finner oss under taket der så gradestokken går.